Det er jo, jeg vet egentlig ikke, det var jo ikke noe jeg forventet da. Jeg forventet jo en, det er ikke så bra. Fortell litt om hvordan du opplevde denne finalen, for det så ut som du hadde kontroll der litt, og så kom han tilbake, han finnen også. Ja, jeg hadde kontroll, jeg prøvde å roe meg ned, men det gikk noe, jeg skjøyte en dårlig pil, og så skjøyte han litt bedre. Og så skjøyte jeg best i slutten, så det vant jeg da. Ta oss igjennom det som gikk igjennom hodet på den siste pilen der. Jeg sa til meg, jeg husker at dette er en viktig pil. Men det var ikke så mye mer av tenking enn det. Prøv å ikke tenke når jeg skyter, vet du. Så. Hvor godt var det å høre far skrike bak der, og at dette gikk veien der? Ja, det var fantastisk, altså. det var kjekt. Hvor mye betyr et nordisk mesterskapsgull her da? Du har jo ikke skutt så lenge heller. Nei, det betyr Gislamøye, for det er jo mitt første internasjonale konkurranse, og så vinner jeg. Så jeg er litt sånn sjokkert enda da, så jeg vet ikke om det er noen drøm, det kan godt være. Hva er målet ditt for fremtiden da? For du har noen år foran deg da, ettersom du er en veldig ung og lovende skytter her. Ja, nei, jeg vet ikke, jeg bare fortsetter å skyte bra. Ta rekorder opp igjen. Prøve å ta noen rekorder her. Hvordan har denne helgen vært i Larvik totalt sett? Det var jo enkelt, i begynnelsen skjøyte jeg jo dårlig, så jeg følte ikke at det var så kjekt. Men nå, i slutten, så har jeg jo kjekkeste helgen i livet mitt. Og sola har skint hele veien nå? Ja, det har vært fint. Vinden har vært grei, så perfekt.